Gratulerer med dagen. Og velkommen til hovedscenen på Nationaltheatret. Dette Marianne Hole. Og det her Erland Bakker. Vi skuespillere her ved teatret. Og vi har gleden av å være vertskap for årets 17. mai-matiné. Ja, og hadde dette vært en tradisjonell feiring her på teatret, så hadde scenen vært pyntet. Et orkester hadde sittet omtrent her, det hadde vært et korps i kulissen, og skuespilleren og andre hadde stått klare her på scenen til å underholde en full sal med feststemte mennesker. Men ikke i dag. For vi kan ikke samles slik vi skulle ønske at vi kunne samles. Vi kan ikke være sammen med alle dem vi glad i. I dag det første gang siden krigen det ikke barnetog i gatene på 17. mai. Ja, men vi gjør det beste ut av situasjonen. I dag gjør vi hele huset til vår scene. Det et ganske unikt hus. Så vi tenkte at vi rett og slett skulle ta dere med rundt. Rundt omkring på teateret så står det nå spente skuespillere og musikere. Og de klare for å feire denne utradisjonelle, tradisjonelle 17. maien sammen med dere. Ja, kom. Bli med. Skuespiller få igjen. Kun for skuespillere, men ikke i dag. Nei, i dag åpner vi døren for alle. Det på langt nær så strengt som skiltet skulle antyde, men det like fullt et rom som i alle hovedsak det tiltenkt skuespillerne. Her møtes vi for forestilling, finner ro, konsentrasjon, oppholder oss når vi ikke på scenen, møtes gjerne etter forestilling, med spesielle anledninger. Og det jo, det må vi kunne si, kanskje teatrets aller fineste rom. Og her inne står Lena Kristin Ellingsen. Hun skal synge Barndomsminne fra Nordland av Elias Blix. Langt der oppe mot nord, med ei lysande strand, mellom høg fjell og fjord. Der hjerna gjest, der mitt hjerte fest, med de finaste, finaste band. Fjord, og den målende fjell, og den strålende kveld.
mest gråte jeg kan. Ja, da vi oppe i fjerde etasje, og i den andre enden så ligger amfiscenen, og her inne, hår og maske. Og nå skal vi inn på kostymeavdelingen. Ja, og her inne, her prøver vi kostymene våre for første gang. Og da kan magi oppstå, når man helt i starten av prøveperioden får seg på sko eller en jakke, og plutselig så er det noe som faller på plass, og rollen begynner å ta form. I neste rom er Fredrik Høyer. Hva skal man si om ham? Slampoet, forfatter, skuespiller. Han skal fremføre teksten Fri. Fri. Bevisstheten er fri. Tanken din er fri. Hele våkenheten, årvåkenheten, er fri. Og vi åpen som hva som helst egentlig kan finne på å si. Ånden din, oppmerksomhet nå, er fri som et blankt lerret på et verdensstaffeli, i et livsatelier, jævla sjelemaleri. Fri som emoji, grammatikk som en barnehage, bursdag, sang, melodi. Fri som å bli glad, som å gi, som å svinge, som å gå naken inn til naboen, ta en morradusj og synge. Sinnet er friere enn en flyvende, innestengt støvinge som kirsebær, tre knopper, springer blomster ut på greiner. Fri som vårlukta av veistøv når det regner. Fri som kroppen liksom spenner av og rister litt. Fri som å fremme et forslag i Stortinget mot mistillit. Fri som en fri spirit. Fri som en fri vending. Fri som en fri syre i fri luft i fri tyr. Fri drett med et vilt dyr. Fri som en frikjenning i en Nobelpristildeling i en OL-ildtenning. Friere enn fri vilje. Friere enn å frifinne. Fri som en ispinne. Friere enn en tilstand. Fri som halvt bison, halvt vismann. Blomsterbarn som gror. Som kan spise hva faen han eller hen vil når hun blir stor. Fri som politiskolen store fri. Hodet ditt er fritt som et visdomsord på et risjord når det blir sol. Som et domkirkebygg bygd av dom fri fridom. Fri som et fritt ord i fri tid i en fri form. Fri som trekte visdomsender. Sitte i et tre og spise moreller med glowstick som spisepinner. Helle salo i lysfontener. Fly skilsmissepapir. Fly som brenner rett ned i og gå ned på ett kne og fri. Som et topolsbatteri. Atomkraftverk i synergi. Kokosvannkraftmagasin. Hele Europas behov for kalorier i en sonisk synestesi. Lopa opa panfilharmoni. Projeksjon av Flåklypa Grand Prix og Nokas ran i Nordlys på en sky. Mozart kompadumpap-symfoni. Trosystemet algebra-magi som transformerer all stereotypi til 16-kanals surround-system-magi som en elektrosjokk av Amelie. Fenomenologisk påvist teori. Bosnisk fotballfysioterapi. Tofot skorpionskåring på et fri. Det finnes ingenting vi ikke kan si. Vi bor i gudenes fantasi. Vi er ingenting og uforanderlig. Vi har det totale potensialet til å bli som en kroppsmalingsanarki, kaleidostop, atomkrigsfyrverkeri, fotosyntese, pornografi, blomsterbi, Picasso-galleri som redefinerer all kosmologi til blå gelé av ren serotonin, som blå gelerev, 2CB og kreatin, sommerferiestemning over byen. Jeg bukker en gang i Oslo-blokka mi. Jeg rir Obos romskip gjennom tid. Universet er i harmoni, mentalt og fundamentalt fri som himmelen over meg er større enn en horisontstor gråværsky. Som en solstråle treffer en duggdråpe morgengry. Som å komme på det jeg skulle være i går når jeg tror jeg har dårlig tid. Som å plutselig se et rådyr på en månelys åpen sti. Som en tanke kan oppstå spontant i rom og tid. Et minne kan forsvinne, aldri miste energi. Som her og nå er noe vi deler noe uendelig i. Og drar ut i det åpne igjen. Bevisstheten er fri.
Snorloftet. Kun for teknikere. Ikke i dag. I år er det 100 år siden Jens Bjørneboe ble født. Forfatter, dramatiker og pedagog. Han var en opprører og en systemkritiker. En stor humanist som kjempet for de svake. Han utfordret etablerte sannheter og beskrev de unge som en kraft. At var de unge som hadde mulighet og styrke til å endre verden. Og nå skal vi få høre noen råd til alle de unge og håpefulle der ute. Her er Jan Gunnar Røise. En. Det første budet er ganske lett. De som er flest har alltid rett. To. Tenk alltid på hva folk vil si, og ta den sterkestes parti. Tre. Og tviler du, så hold deg taus. Til du ser hvem som får applaus. Fire. Tenk nøye ut hva du bør mene. Det kan bli dyrt å stå alene. Fem. Følg ingen altfor høye krav. Men si hva du har fordel av. Seks. Si alle hva de gjerne hører. Gå stille gjennom alle dører. For sannhet bringer sorg og nød, mens daglig løgn gir daglig brød. Sju. Gå aldri oppreist. Snik deg frem. Gjør deg varm i alle hjem. Åtte. Husk, ingen mann kan roses nok. Slik bygger man en venneflokk. Og i et brødreparadis har du din beste livspolis. Ni. Av sladder husker du hvert ord. Til bruk i neste sjefskontor. Men ingen taktfull sjel forteller et ord til ham som ryktet gjelder. Ti. Hvis siste bud blir respektert, da er din fremtid garantert. Følg nøye med i kamp mot troll. Men vis fornuftig måtehold. Skrid tappert frem i livets strid. En time forut for din tid. Menneske, kjære menneske, jeg beklager alt masse. Men vi var ned i det dypeste mørket, meg og Guds sønn. Bare en av oss kom tilbake. Menneske, kjære menneske, for jeg trodde på det gode. Jeg så håp omkring, men vi var enige om noe. Jeg har ikke lært noen ting. Kjære menneske, så Guds sønn ble igjen. Og jeg kastet ting ut av vinduet, og jeg tok en sigg på taket. Jeg beklager alt masse. Menneske, kjære menneske,
menneske ta to skritt tilbake. Barna leker ikke her mer, de løper for sine bare liv. Han sa vi skulle hilse. Han sa jeg skulle hilse. Det var Erlend Ropstad med Menneske, kjære menneske fra forestillingen med samme navn. Og den skal snart opp igjen. Og du med? Ja, gleder meg til det. Nå skal dere få treffe vår kulturminister, Abid Raja. Og han skal få se byens fineste utsikt. Vi får håpe at det ikke blåser for hardt der oppe. Kjære alle sammen, gratulerer med dagen. Det er en stor ære for meg å snakke til dere fra det som er en av Norges aller mest æreverdige bygg, Nationaltheatret. Og her fra taket kunne jeg egentlig normalt se utover det som skulle være folkerike gater. Det som skulle være folkehav på barnas dag. Vi skulle stå sammen på Slottsplassen. Sammen skulle vi vinke til kongefamilien og vaiet flagget høyt i vinden. Det ble ikke slik i år. Arnulf Øverland skrev en gang: «Frihet og liv er ett, så enkelt og uunnværlig som menneskes åndedrett.» Vi lever i velstand og fred. Det skal vi minne hverandre på og være takknemlige for. Men denne våren har alt vært annerledes. Og vi har ikke kunnet livene våre på samme måte som normalt. Tiltakene mot koronapandemien har vært nødvendige. For regjeringen har liv og helse kommet først, og det har det også gjort for alle oss andre. Og det norske fellesskapet har holdt sammen og holdt ut. Vi har lykkes, vi har kontroll. Den norske dugnaden og fellesskapet har fungert. Og selv om feiringen av nasjonaldagen i år er annerledes, er det en feiring for minnebøkene når vi klokken ett i dag, sammen som land, skal synge «Ja, vi elsker» samtidig. Kreativiteten, gleden og ikke minst oppfinnsomheten som 17. mai-komiteer over hele landet har vist, det har vært helt fantastisk. Og selv om det ikke blir en nasjonaldag slik vi kjenner den, både tror og håper jeg at det blir en nasjonaldag for våre hjerter. 17. mai er først og fremst barnas dag. Der hvor andre land feirer sin nasjonaldag med militærparader og tanks, feirer vi normalt med de folkekjære, elskverdige barnetogene som dessverre i år uteblir på grunn av koronaen. På vår nasjonaldag har vi alltid framtida i fokus. Men det er også en dag hvor vi skal feire verdiene som har formet oss som nasjon. For meg er 17. mai det aller, aller vakreste med Norge og med vårt demokrati. På grunnlovsdagen slår vi ringer om fellesskapet, friheten og folkestyret. Det er det vi gjør. Vi slår ring om folkestyret, friheten og fellesskapet. Vi feirer også likestilling og mangfold. Vår aller største festdag. Vår alles nasjonaldag. Det er en annerledes markering i år. Men vi har bevist det ved flere anledninger, vi nordmenn. Nemlig at det er når det røyner på at vi kan få frem det beste i oss som folk. Det beste i det norske fellesskapet. Dugnaden. Når vi trenger å stå samlet, ikke fysisk, vi må fremdeles holde en meters avstand, men vi må slå allikevel ring rundt demokratiet, folkestyret og fellesskapet. Da vårsolen begynte å varme gatene, glimret vi med vårt fravær. Og jeg mener vi skal finne en del stolthet i det. En stolthet i at vi holdt ut. Og nå har vi begynt å slippe litt opp, gradvis, kontrollert, for vi skal fremdeles bevare kontrollen. Men verden vil bli annerledes, antageligvis i lang tid fremover. Og mitt håp er at kunsten og kulturen fortsatt skal samle oss i fellesskap, enn om i litt annet format. Som her, fra taket på Nationaltheatret. Jeg vil takke for at det gjennomføres 17. mai-matiné også i år.
Det veldig bra. Tusen takk til Nationaltheatret for det, til alle ansatte, ja, og ikke minst til publikum. Kunsten og kulturen skal vise vei. Kunsten og kulturen skal fylle livene våre med innhold. I dag feirer vi Norge i små grupper, digitalt og på nye måter. Men uansett hvor du eller hvordan du feirer, vi feirer det samme. Demokrati, fred og frihet. Kjære alle sammen, gratulerer med dagen. I år det 75 år siden krigen. Okkupasjonen var over. Norge ble fritt igjen. Tenk deg hvordan det så ut her 17. mai 1945. Det skulle jeg gjerne ha sett. Og noe sikkert ikke alle vet, det at Norge i rødt, hvitt og blått, det tredje verset der, det ble faktisk skrevet om til seiersjubelen i 1945. Og siden vi nå faktisk står her, rett ved Studenterlunden. De kjempet, både hun og han. Nå lyser seierens baunebrann utover Norges land. Mot himmelen stiger flagg ved flagg, som tusen gledesbål i dag for alle vunne slag. Det knitrer som før over hytte og slott, et flammende merke i rødt og hvitt og blått. Som et regnbuens tegn under skyen, skal det evig i fremtiden stå. Se det glittrer på ny over byen, i det røde og hvite og blå. Ja, det runge over gaten og torget, over landet som nordmenn har fått. Du er vårt gamle Norge. Vi vil kle deg i rødt, hvitt og blått. Kan man lage kunst selv om man ikke sammen? Alf Prøysen og Bjarne Amdal skrev i alle fall denne sangen her over telefonen. Spill opp til tango av dere. Å, du store min tid, der kjem den som jeg elsker, der kjem tango for to. Og så rett over gulvet kjem den jeg rettest for en Gunnar på Mo. Jeg får bøye meg og gjøre som jeg roter litt i veska mi, og det lyd skjer fort. Halla. Ja, jeg tenkte det, nå står den her og byr meg opp, og nå det gjort. Nå det tango for to. Det ingen som kan tango som herrn Gunnar på Mo. Det bruser hett i mitt blod, hvis jeg bare ikke hadde slike høghæla sko. Ta ett trinn fort, og ett trinn dit, og ett trinn bort, og ett trinn hit. Og så kjem det jeg ikke kan. Taram, tatam, taram, tatei, taram, tatam, taram. Jeg snubler bare lite grann. Det var visst noen som lo, og ja vel, det var klara, det var det jeg forsto. Nå kan hun stå der og glo. Det var meg herrn Gunnar tok med seg i tango for to. Å, du store min tid, nå kjem det som jeg tenkte, herrn vil ha seg en klem. Og så kvisker han i øret mitt og spør, kan jeg følge deg hjem? Kan jeg følge deg hjem? Og jeg får snu meg rundt og gjøre som jeg ikke hørte noen ting, og det lyd skjer fort. Og så synger litt og svinger meg og ser ut som om mitt nå gjort. Nå det tango for to. Det ingen som kan tango som herrn Gunnar på Mo. Det bruser hett i mitt blod, men jeg kan da verje meg med både nebbet og klo. Ta ett trinn fort, og ett trinn dit, og ett trinn bort, og ett trinn hit, så skal vi ta en tango-sving. Tradam, tatam, tradam, tatam, tradam, tatam, tradam, tatam. Hei, vi greide det som ingenting. Nå det ingen som lo, og så klarer kan herrn Gunnar finne kvile og ro. Men jeg vet godt hun forsto, det
Det var meg han Gunnar bau opp til en tango for to. Rabatabadam! Jeg vet ikke hvor jeg hørte sist. Hvem et menneske og ikke skyldbevisst? Hvem et menneske som ikke vet at han bør frykte all rettferdighet? Det min sum av alt jeg har sett. Jeg håper Gud lar nåde gå for rett. Jeg håper Gud i himmelen vil si rettferdigheten, barn, den glemmer vi. Spør meg om skyld. Det et grusomt ord. En vær skyld i alt som skjer på denne jord. I blyksel skal du snu ditt ansikt bort. Hva en har syndet, har vi alle gjort. Vi har sett uskyld, og vi kjente den. Vår egen store skyld alt vi har igjen. Vi har sett kjensler, og vi lot dem skje. Tidet var kjensler, alt vi kunne se. Vi har litt urett. Vi begikk dem selv. Og vi ble mordere den samme kveld. Man handler blindt, man i beste tro. Mens man rød til albuen av blom. I våre hjerter, der loven lagt. Å være en tødd, la den stå ved makt. Alt står som onde bilder fra en rus. Av jorden har vi gjort et slakterhus. Akk, vi må bøye oss i skam og si rettferdigheten, Gud, den frykter vi. Hvem et menneske som ikke vet vi trenger nåde og barmhjertighet? Jeg vet ikke hvor jeg hørte sist. Hvem et menneske og ikke skyldbevisst? Jeg har et rom i dypet av ditt hjerte. Jeg et lys. Jeg en åpen dør. Hit kan du gå med alle dine sorger. Her kan du legge din alvorstunge bøn. Du bærer helt alene. Du skal så langt. Det så vondt å gå. Det blåser skarpt fra endeløse sletter. Så finn et rom før mørket faller på. Kjære, kjære vakre vene, gode, kom bare inn. Jeg venter her på deg. Her brenner I
så sett deg ned og fortell meg. Fortell meg alle ting. Så stort, og du bitteliten. Men jeg sterk, og tåler alle ting. Så gi deg hen, jeg gir deg bare over. Kongelosjen. Jeg vet ikke, er det lov å si det? Kanskje ikke salens beste plasser? Kong Olav, han sa en gang at jeg vel det menneske i Norges land som har sett flest halve forestillinger. Det mye dramatikk som har utspilt seg i dette rommet på flere plan. Under krigen i 1942 så ble det arrangert en dramatikkonkurranse der komponist og NS-medlem Per Reidarsson vant med lystspillet Siste skrik. Ja, og skuespillerne på teatret var forpliktet til å spille. Men den interne motstanden var stor, naturlig nok, det var stadig sabotasje. Og natten før premieren tok de som tilhørte hjemmefronten ved teatret og satte fyr på hovedscenen. Hele scenehuset, fra scenegulvet opp til snorloftet og til og med kuppelen, brant og ble ødelagt. Tre av de mannlige skuespillerne som medvirket i forestillingen ble forhørt og fengslet. Jørn Ording og Per Aabel ble sluppet ut etter noen uker, mens en tredje, Harald Svendsen, han satt fengslet resten av krigen. Først i Møllergata 19, så på Grini, før han ble sendt til Tyskland, rett og slett. Allikevel så ble det tvunget fram en premiere, ikke her ved Nationaltheatret, men ved Det Nye Teater, som i dag Oslo Nye Teater. Det var med andre skuespillere, og de ble overvåket døgnet rundt, så de ikke skulle finne på noe. Men de spilte bare fire forestillinger, fordi skuespillerne hele tiden ble rammet av sykdom. De drev og svimte av i tide og utide. Her inne har kongefamilien sitt eget lille rom, hvor de kan trekke seg tilbake i pausen, ta imot besøkende. Og selv om vi ikke kongelige, så har vi fått besøk i dag av Håkon Kornstad.
Jeg heter Håvard Hedde og så ven en kar. Nå vil jeg bort og gifte meg og rydde meg en gar. Jeg bor opp under fjell, og gutten har jeg lova, jeg svik han ikke heller. Da skal vi møte teatersjef Hanne Tømta. Ja, og nå vi på bakscenen til hovedscenen. Og Hanne, vi har hørt at dette ditt favorittsted her på teatret. Det faktisk favorittstedet mitt på Nasjonalteatret, fordi det et sånn pussy rom. Det egentlig ikke så spesielt fint der, men det kan bli veldig, veldig fint når man skaper et univers, får inn publikummere, man tett på skuespillerne, og da blir det magi da. Ja, du har jo satt opp Tjekov og Kirsebærhaven, tre søstre som vi var med på, det passet godt i dette rommet. Mm. Ja, jeg enig der at det gjorde faktisk det. Jeg tror jo at det jo noe stoff som virkelig fortjener en nærhet og en tetthet. Da. Og sånn sett så var jo Tjekov helt midt i blinken for akkurat det. Men jeg tror det anledningen til å gjenskape rommet da, noe som har fascinert mange regissører i alle tider. Og så det en annen grunn til at vi her nå i dag? Det det. Og jeg har gledet meg veldig til å få lov til å presentere den neste gjesten i 17. mai-matinéen. For hun heter Maria Mortensson. Hun fra Engerdal kommune. Og ikke så mange som vet hvor Engerdal kommune eller har vært der. Men det har faktisk jeg, fordi moren min derfra, og vi har hytte der. Så der hvor Maria vokste opp, det et sted hvor vi går mye på tur.
oppe ved Storsvuku og Svukuriset. Vær så god, Maria. Da har vi vært rundt på hele huset og kommet tilbake til selve hjertet. For bak her ligger hovedscenen. Men her kan ikke vi være akkurat nå. Men snart, veldig snart, håper vi, kan vi møtes her igjen. Ja, og selv om det er fint å vandre gjennom teatret med et kamera, for det er det virkelig, så blir det en nødløsning. Det vi virkelig skulle ønske er å ha dere her i salen igjen. For mange har dette vært, det er en veldig vanskelig periode. Samtidig så har vi fått kjenne på en ro. Noen av oss har vært heldige og fått mer tid sammen med våre nærmeste. Man har kanskje fått muligheten til å oppleve livet på en litt ny måte. Både på godt og vondt. Ja, denne forestillingen er et resultat av å måtte tenke nytt. Prøve ut nye muligheter. En ting er i hvert fall sikkert. Vi savner dere. Vi gleder oss til å samles igjen. Ha det godt, så lenge. Og ha en fin 17. mai, der du er akkurat nå. Ja, vi elsker dette landet.
som det stiger frem, furet, værbitt over vannet med de tusen hjem. Elsker, elsker det, og tenker på vår far og mor, og den saganatt som senker drømmer på vår jord. Visst nok var vi ikke mange, men vi strakk dog til. Da vi prøvdes noen ganger, og det sto på spill. Tid vi heller landet brente, enn det kom til fall. Husker bare hva som hendte, ned på Fredriks hall. Norske mann i hus og hytta, takk din store Gud. Landet ville han beskytte, skjønt det mørkt så ut. Alt hva fedrene har kjempet, mødrene har grett. Har den Herre stille lempet, så vi vant vår rett. Ja, vi elsker dette landet, som det stiger frem. Hevet det av nød til